Hei, jeg norsklærer Henning, og i dag skal vi se på noen flere idiomer. Det første idiomet vi skal se på er å være i samme båt. So, to be in the same boat, directly translated. Det betyr at du er i samme situasjon, eller nesten samme situasjon. So, it means to be in the same situation, or a very, very similar situation. For eksempel, vi har begge glemt å lade mobiltelefonen. Vi er i samme båt, det vil si vi er i samme situasjon. So, we both forgot to charge our mobile phone, and we're in the same boat, or we are in the same situation. Vi rakk ikke bussen til skolen i dag. Åh. We are in the same boat, vi er i samme båt, vi er i samme situasjon. Ingen av oss rakk bussen. Det neste idiomet er å miste hodet. Og direkte oversatt, it means to lose your head. Not literally, fortunately, however, å miste hodet, det er ofte noe du gjør i en stresset situasjon. And this is when you are not thinking clearly in a stressful situation. Og det er det motsatte av å holde hodet kaldt. I forrige video gikk vi gjennom idiomet å holde hodet kaldt. Men å miste hodet, det betyr at du ikke tenker klart i en stressende situasjon. Det kan være for eksempel at du begynner å brenne, og i stedet for å ringe og varsle, eller å gå ut av huset, så setter du deg ned og begynner å skrike. Da holder du ikke hodet kaldt. So, if you want more videos like this, please consider subscribing to my Patreon page. Vi snakkes! Ha det bra!